Det er bare blaffra i. Kjenner litt lenger inn, Tom. Det var en ny måte å lande på, men det gikk jo klokka, altså. Men da... Det er ikke noe problem å lande den. Det er det. Det er rett, altså. Ja. Kjenne tyskere av, da. Det er bra med vind, der. Blast andre veien nå. Nei. Vi får ut før i dag. Ja, det er venstre. Der så vi stripene. Da vent litt, Tom. Jeg flyr ikke det været her, altså. Nei. Ned litt, vet du. Ja. Får ikke satte meg der, da? Snu deg der, du! Ikke noe lenger, ikke noe lenger. Få snu deg før du går ned. Ja, snu deg. Thank you.
fram I klassfält. Sidlängs. Och så jävligt. Det var det. Ah, krossade.